greit I dag også. Ja. Øyvind Egeberg. Ja, bror. Hva får vi til kvelds? Spytt I panna. Spytt I panna? Ja, visst. Med rause doser stekte speilegg over etterpå. For vi må kjøpe 6 egg. Og de må vi ete I dag. Sær. Jeg vet ikke om jeg orker. Og så det jo ille, trist plass vi har funnet oss. Ja, det sola ikke så generende lenger nå, va? Nei, men det blir, blir helt greit å sitte her og spise og spare en liten øl til sola går ned. Ja, det blir det. Og camp har vi fått satt. Der står aktoren, vet du. Litt meta her. Ta bilder av en skulder. Og her har vi Ekeberg sitt MSR. Det blir rett og slett bra dette her. Jeg ikke noe spesielt sulten heller. Jeg ute på Mosterøy. Utenfor Utstein kloster. Vi begynte å bli ganske desperate på å finne camp. Prøvde selvfølgelig å lete opp en som jeg var på for 12 år siden. Men det gikk ikke. Tror vi fant den da, men der var det låst nå. Så, sånn det. Så vi har fått det fint, har vi. Grønt, sykler rett ved siden av. Alt som det bør være. Tar vi opp vasken. Deilig middag fortært. Sola går ned I horisonten der. Det solnedgang minutt for minutt. Nei, det 12 sekunder.
Too many days in the darkness, without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, head pulled down over your eyes. Every part of you wants to surrender, darling, you were meant to survive. There we have it. Day from this pandemic. What a long is a good thing a vaccine for Joe Biden no high in the way cause. Et øyeblikk så kan den slippes ned igjen. Men disse gutta drev og lekte domino med motorsykler. Ja. Litt moro. Det gikk jo bra. Lift me up.